Frank Almeri, du er byråd i Oslo. Valgkampen er i gang, du har rett og holdt appell. Hvordan synes du det føles, hvordan er temperaturen i Oslo nå? Det er godt å være i gang igjen. Vi har jo ventet lenge på å komme i gang ordentlig. Nå gjør vi sånn halvbra på meningsmålingene. Vi er jo skart litt skuffet forløpig, men vi har tro på at vi skal greie å reise til her nå til valgdagen. Og det er mange som bestemmer seg på selve valgdagen og dagene før. Så vi holder på til det siste ringeklokka ringer for valget i gang. Jeg synes når jeg reiser rundt omkring og snakker med folk at det ikke går så verst. Det er mindre interesse omkring dette valget enn det har vært på en stund, og det er helt tydelig et kommunevalg og ikke stortingsvalg. Og det er ikke de store temperaturene og konfliktene, og særlig etter det som har skjedd i sommer, så er det en annen atmosfære, og det er greit. Men jeg er veldig spent. Jeg skjønner ikke helt et par av meningsmålingene som er lave, men det er valgdagen som teller, så vi må jo mobilisere den siste tiden og gjøre så godt vi kan. Hva er det du skal gjøre da for å liksom klare å motivere folk til å stemme Fremskrittspartiet? Nei, vi har en veldig viktig sak i forhold til Oslopakke 3 om at folk er nødt til å stemme Fremskrittspartiet for å sikre Røa-tunnelen og Mosseveien-tunnelen og E18 vestover. Men det er mange andre gode saker også. Mer trygghet i byen, integreringsetat og 1000 nye sykehjemsplasser som vi også synes det er veldig viktig å få til neste 4 årene. Nå har du vært med i noen år, og du er jo kjent da for å kunne føle liksom velgerne på pulsen, for å si det sånn. Hva sier magefølelsen der da? Veldig usikker. Veldig usikker denne gangen. Jeg har ingen liksom klare indikasjoner, og det er ingen sak som har tatt av. Det er fremdeles eldreomsorg, hvor de andre snakker som de har gjort alltid, som de har vist at ikke de har peiling på hvordan de skal gjøre det. Og det er bare vi som er løsningsorientert og snakker om at folketrygden tar økt økonomisk ansvar. Og hvis ikke det går, at vi får et statlig driftstilskudd rundt 400 000 kroner, og økning av investeringstilskudd til 1,2 millioner. Da får vi det samme systemet på plass som barnehagen, og det ga full barnehagedekning. Så vi er løsningsorientert, der de andre snakker og snakker og snakker, og ikke egentlig presenterer noe forslag. Så du ser lys du på dette valget, og at 12. september kommer til å bli en god dag for Fremskrittspartiet likevel? Jeg håper jo på det. Vi har satt oss en målsetning om at vi håper vi gjør det bedre enn sist valg. Nå ser det litt mørkt ut akkurat nå, men hvis vi nå har ordentlig mobilisering av siste dagen inn mot valget, så er det sikkert vi skal klare det. Så alle Oslo-borgere må være forberedt på at det blir eiendomsskatt for å finansiere alle løftene som de ikke har noen andre penger til. Så de må være forberedt på eiendomsskatt i Oslo hvis det blir rødt flertall. Så det vil si, hvis man vil ha en bra eldreomsorg, ingen eiendomsskatt og Oslopakke 3, så er Fremskrittspartiet svaret. Det er helt korrekt.